Se på infosysten og fortelle meg hvilket trykk og temperatur vi har i Bodø. 1 grad. Og 19. Takk skal du ha. Tre venstre. Fire, seks, fem. Fire høyre. Fire ned. Fem ned. Fem høyre. Første skuddet. Andre skuddet. Tredje. Thank you.
465 meter. Det er jo da andre serien. Det må jeg si meg fornøyd med.